på den siste lappen. Står det Silje. Kjedelig. Sånn det. Det noe dritt. Men sånn det. Jeg så den komme. Silje Winther røk i oktober ut av reality-serien Robinson-ekspedisjonen på TV3. Nå satser hun på en ny karriere som popartist med låten Bassdrum. Med seg i videoen har Silje blant annet sin nye kjæreste Jonas Schön, som hun tidligere har avslørt til seoghør.no at hun ble sammen med etter en one night stand. Vi ble vel egentlig helt offisielt sammen to dager etter at jeg kom hjem. Så det var kjempehyggelig. Det ikke så veldig mange måneder siden, men jeg superforelska og storkoser meg. Hvordan møttes dere? Helt ærlig, det var egentlig en sånn one night stand jeg skulle på når jeg skulle dra og besøke han i Fredrikstad. Og så ble det one night standet til en sigg etter et ligg, og så ble det bare veldig god kontakt, og nå er det Silje og Jonas.